Da er det endelig klart for årets kammermusikkfest. Det er åpningsdagen, og Eirik Raude, vi skal gå gjennom litt av hva som står på programmet i dag. Og åpningsdagen er alltid spennende. Ja, det er alltid spennende når festivalen åpner. Da skal jo ett års planlegging, og kanskje ett og et halvt år faktisk, manifesteres og vises fram. Så det er spennende. Hva er det som er årets åpningskonsert? Årets åpningskonsert, det er som alltid så viser vi liksom fram de forskjellige artistene som er på festivalen. Flere artister er på scenen, spiller litt forskjellige verk. Høydepunktet er kanskje for meg Ludvig Gudim, fiolinisten som er her, eller bodde her i Risør som barn. Som spiller sammen med Leif Ove Andsnes, Griegs sonater for fiolin og klaver. Leif Ove er jo kanskje den beste norske musikeren noensinne, liksom, og det er utrolig gøy at liksom, det talentet som fra Risør har liksom kommet opp på det nivået, at vi kan sette de på scenen sammen. Så det er kanskje liksom det man kan glede seg til aller mest på åpningskonserten. I tillegg i dag så skal vi åpne en billedutstilling på Kunstparken, som er bilder fra festivalens 30 år. Vi har hatt to utrolige fine fotografer, blant sånn Liv Øverland, som tar bildene nå, eller gjort det siden 2007. Og de skal vises på Kunstparken hele festivalen og åpne i dag. Det kan man komme og se. Det blir veldig flott. Og så den andre konserten, for åpningskonserten spilles to ganger. Og sånn er det i årets festival, at veldig mange konserter spilles flere ganger for å få folk til å komme inn. Men imellom åpningskonsertene, 1 og 2, så klokka 19.30 på Risørhuset, så kommer det et utrolig flott ensemble som heter Trondheim Voices, som er et altså jazz-ensemble, bare bestående av kvinnelige sangere, som gjør en konsert som de kaller for Rooms and Rituals, som er improvisert, sånn som det skal være i jazzen. Den gjør den sammen med lyddesigner Asle Karstad, og han er en veldig stor del av konserten. Han har laget noen armbånd med digitale prosessorer som de jentene kan styre sin egen stemme mens de synger. Og så er han en mester i lyd. Han jobber faktisk hvert eneste år for festivalen, og er blant annet årsaken til at det låter så bra på Stangholm-konserten når vi har den. Han er kanskje den aller, aller sterkeste innenfor live-lyd i Norge når det gjelder det med å kombinere klassiske instrumenter og PA-lyd og sånn. Han er helt fantastisk. Så i Risørhuset så blir hele Risørhuset gjort om til hans lydlaboratorium, på en måte. Og han setter opp et surround-anlegg, så du får hans lyd i alle kanaler mens du sitter der. Og med disse jentene på scenen. Og dette er en forestilling som har fått masse positiv kritikk fra hele verden, både på plateinnspillingen og konsertene. For de er virkelig som et av de store norske ensemblene for tida, så det er en konsert som man burde få med seg. Veldig, veldig kort. Hvor godt er det nå skulle komme i gang med årets kammermusikkfest? Ja, det føles godt å komme i gang. Og så er det mange ting som vi skulle ønske. Vi skulle ønske det var et åpent samfunn med alle de mulighetene vi vanligvis har. Men nå er det sånn det er, og da er det fantastisk å endelig komme i gang.